kan noen være snill og hjelpe meg? Her er det. Den går ikke på. Og jeg får heller ikke strøm på mobilen min. Jeg har 7% igjen. Og jeg har tilkoblet alt sammen. Men jeg får faen ikke lys i den. Og jeg er nødt til å ha den, for nå er jeg her borte med sengen, og det er der jeg bruker mobilen min. Og alt det i, men hvis jeg skifter her, så er det ingen strøm uan. Den vil bare ikke lyse. Så hvis noen har et forslag, eller... For den virker ikke i noen av de der. Så hvis noen har hatt samme problem, eller vet hva jeg kan gjøre, så hadde det vært jævlig fint. For jeg har 7% igjen på mobilen min. Og jeg er nødt til å ha laderen her bort, denne her med. Jeg er nødt til å ha denne med mobilen med sengen. Men han vil jo ikke fungere, sant? 89 kroner rett ut vinduet. Så til de som faktisk kan... De som faktisk vet hva jeg kan gjøre, så skal heller du få 100 kroner. Så slipper jeg å gå og kjøpe en ny, for denne virker jo tydeligvis ikke. Klokken er 2:55 om natten. Jeg har sittet i hele natt og prøvd. Han vil ikke lyse. Så nå er det god natt fra meg, og så håper jeg at dere kan hjelpe meg med dette problemet i morgen når jeg våkner. Tusen takk i hvert fall.